Iguil tilbake med nok en Iguil spiller Slusscraft. En ganske direkte fortsettelse på forrige prosjekt. Fordi nå som kyllinggreiene eller dyretingene er flyttet inn, så kan vi jo rett og slett bare rive ned de veggene her og fikse litt på basen innvendig. Dette blir ikke så lang episode. Jeg hadde tenkt litt kanskje å få gjort episodene litt kortere fra nå av. Altså kortere, men kanskje oftere. Eller, ja, vi får se. Det kommer litt an på. Men da blir det bare en kort liten byggeepisode. Nå er det fredag kveld. Det er vel fortsatt fredag, tror jeg. Det skjer noe kinda spennende i morgen, som skal vel ikke si så mye om det foreløpig, men denne videoen kommer vel ut mens det spennende skjer, cirka, tipper jeg, hvis jeg alt går etter planen og sånn. Men jeg skal rekorde video fra det spennende også, som kanskje kommer senere. Forhåpentligvis, eller hvis jeg rekorder, så kommer den vel sikkert, hvis den gjør det. Det glasset kunne jeg jo... Jeg vet ikke om jeg egentlig får bevart det. Men da får man veldig mye større rom her. Denne er jo... Det ser ikke ut som det er nødvendig å ha. Det blir bare et ekstra lag. Så det kan også graves bort. Av en eller annen grunn så var det et sånn dobbeltlag her. Men så dette blir en liten byggeepisode, som jeg sikkert har sagt allerede. Dyrene har jo da flyttet innover her, så først når man går litt innover her, så kan man høre de. Så da trenger man ikke det utenom når man faktisk skal gjøre noe med de. Og det er faktisk veldig greit å ha det litt stille og rolig her, for det ble ganske irriterende etter hvert. Det er veldig sant, men det har jeg vel sagt nok om i forrige episode, tenker jeg. Så nå ser jeg bare at jeg har fylt opp chest eller inventory fra forrige gang. Masse egg, det kan jeg jo legge her. Og så bare legge igjen litt ting, fordi... Da hadde jeg ikke plass til å ta imot alt. Den buen skal jeg forstå ta med. Altså, jeg sorterer det senere da. Det er bare at jeg må ha litt mer plass nå. Men så kan jeg da samtidig ta med det her. Her det er. Ta med litt nye piler og litt fakler. Så bare bruker jeg drill litt til, selv om jeg da må reparere den etter hvert. Sånn, og skal vi se, da kanskje bedre å bruke axe. Gresset kan vi også grave opp, men det viktigste blir akkurat her. Fordi her skal på en måte stien inngå. Det er mulig at jeg kanskje endrer det senere, men akkurat nå så er stilen på gulvet her cobblestone, så da får det bli cobblestone nå også. Da kan jeg prøve å lage en litt sånn unik, eller lik stil, mener jeg, på greia oppe. Tilsvarende oppe her. For da skal den vekk, og så... Det er ikke sikkert at de er på samme sted da, i forhold til hverandre. Det er vel kanskje en... Jeg blir egentlig litt usikker. Den her er vel kanskje en lenger inn mot veggen, tror jeg. I forhold til den andre. Så får vi bare knuse litt ruter akkurat nå. Jeg har ikke noen sånn silk touch å ta det med. Uansett, så da... Jeg har ikke gjort noe, men så lurte jeg på
Ja, den er oppbrukt. Da kan jeg... Hadde noe jern som jeg skulle smelte, så bare setter det på smelting. Ja. Jeg la igjen det nede. Ok, ja. Nei, men da får jeg bare lage eller ta en ny spade. Så da blir det jo litt, da blir det litt større her. Jeg lurte på om jeg skulle prøve på en sånn... om det hadde gått an å ha det åpent ned. Stone shovel, ja. Det er ikke så mye da, så det funker vel. Så har jo den her... armoren har jo tatt en god del damage. På heksegreiene. Mobmonster-greiene med jakta i forrige episode. Det må kanskje repairs etter hvert. Men da har jeg også bestemt da selvfølgelig at jeg skal legge gress inne på de dyre, inne hos dyrene også, sånn for at det skal være grønt og fint og sånn. Men da må jeg bare finne, ta noe, få tak i noe silk touch og ta med noe gress, eller jeg er ikke helt sikker på om det fungerer med å bruke bone meal på dirt, men kanskje det funker også. Bare for å egentlig prøve med litt sånn åpen løsning og se om det funker. Hvis man hadde gravd seg langt nedover, så kunne det faktisk blitt, begynt å bli litt sånn stille etter hvert. Men da kan jeg enten legge gjære rundt på en måte, eller så kan jeg legge glass. Jeg vet ikke hvor mye sand jeg har i forhold til, det er jo sand ganske nært for så vidt, men i forhold til å gjøre det. Så hvor var det sammen? Det er sikkert ikke noe i det hele tatt. Hvor var det sammen? Jeg trodde jeg hadde litt sammen, hvertfall. Ja, ah, der var det sand. Det er jo masse sand da, så da kan man jo bare grafse løs. Så ta med litt kull også for å smelte. Og da kan jeg også ta med jernet, så gjør jeg det samtidig. Og litt mat. Og litt mer mat. Og ikke fjær, men litt mer kull. Det er litt å sortere der, ser jeg. Så hjernen kan være der. Ja, og så bare sette på smelting av en del sand, som da skal bli glass imellom... imellom... etasjene. Så. Nå ble det ikke plass til maten da, men jeg kan legge den her. Nå skal jeg også fikse litt på gulvet. Jeg ser at det er ikke helt distinkt eller likt overalt. Det er en liten jobb å gjøre på vegg her også, ser jeg. Hvorfor ikke? Det kan jeg jo egentlig like gjerne gjøre med en gang, så det blir litt fint her. Så dette... men her kan... her kunne det kanskje være smudstånd, da. At akkurat den siden av smudstånd... aha, se på det, da. Jern også. Sånn, da fikser jeg like gjerne en ny spade.
som er litt bedre enn Efficiency. Efficiency 2. Skal vi se, er det her riktig? For, ja, det blir jo egentlig det, siden den er nederste etasjen. Sånn, da ser det ut som at alle sider har blitt fikset på, så da er det en smoothstone side, og så er resten cobblestone, så det har blitt ganske stillrent. Det vil si det er bortsett fra her. Her er det er litt spesielt fordi det er bakke akkurat der, men jeg antar at jeg i hvert fall kan legge cobblestone sånn her. Og så... Ok, ja, jeg må kanskje fikse veggen rundt der, men det er litt sånn, det er vann ute der og sånt, så jeg må tenke meg litt om på det. Men da skal jeg hente glasset for å fullføre på innsida her. Sånn, det ser ut som alt er ferdig smeltet, ellers så hadde den gått tom, skal jeg til å si, men det hadde den ikke. Det var bra. 64 glass og 27, jeg tror og håper at det skal være nok. Det er jo bare en etasje uansett, så. Sånn, så da kan man se under her, og hvis man da eventuelt bygger seg videre nedover, så gjentar man den samme stilen nedover. Så jeg har fått, skal vi se, her blir det vel sikkert cobblestone regner jeg med, hvis ikke smoothstone er mer naturlig. Kan fikse gulvet her da, det ser ut til å være... Startet opp på cobblestone, så jeg får fullføre det fra siste episode. Sånn. Så ordentlig lys hvertfall. Eller kanskje starte her. Så går an å være bort, ja. Det er klart for uansett. Den hadde jeg kanskje glemt å tette igjen, men da skal jeg gjøre sånn, og så fikse, her skal det for å gjøre tak, så fikser jeg det samtidig, sånn, så må jeg legge en gressblokk eller sand eller et eller annet på utsiden. Men da er det blitt gjort litt åpnere her. Se, det var ikke noen hekser her nå, så det var sikkert en engangsgreie. Kan jeg sette på maten. Men da skal jeg avslutte denne episoden her, så jeg kan kanskje fullføre den, så den kommer ut ganske fort. I morgen så er det et nytt spennende prosjekt på gang, som sagt, men jeg skal, hvis jeg husker på det, eller klarer det, så skal jeg få rekorda fra det også, så det kommer vel sikkert på YouTube etter hvert. Det også. Men da sier jeg takk for nå. Litt kortere episode det her, med litt basefiksing. Så takk for nå, og ses i neste episode. Thank you, come again. Thank you, bye.